Så der er vi i gang med forelesning nummer 6 eller noe sånt. Og vi skal jobbe med undermaler. Så først vil jeg prate litt om hva en mal inneholder, hva den definerer, og så skal vi rett og slett bare gjøre et eksempel. I dag morges så la jeg inn en ny sak i bloggen, som er om å lage en Drupal undermal. Og det er en liste med noen punkter. Det er ikke kjempelang, men det er litt lang. Det er en oppskrift som man må følge for å få det til. Jeg skal prøve å gjøre det live da etterpå. Det er alltid like gøy. Men hvis dere syns det her er noe dere har lyst til å gjøre, så setter dere ned med den lista her, som er vanskelig å se på den skjermen der. Og så gjør dere det. Og så spør dere etterpå når dere ikke får det til. Men jeg skal som sagt gå gjennom det en gang live, bare for å se om vi klarer det. Grunnen til at det står så mange steg her, er rett og slett for at dere skal unngå å gjøre feil. Vi kunne vært litt mer runde i formene. Så målet mitt, det er at vi skal skjønne litt mer om de her malene, hvordan de fungerer. Og så skal vi klare å tilpasse det litt randre. Det blir fort programmering hvis vi skal gjøre avanserte ting. Men skal vi bare endre bredde på ting, eller fargen på det, eller kanskje skjule noe som vi synes er irriterende, så er det CSS som dere driver og jobber med i oppgave 4. Og dermed så bør dere være i stand til å gjøre noe av det. Ja, forresten, hvis dere ser på de her selv og ikke har lyst til å bla igjennom de som en PowerPoint, så er det helt nederst her, så dukker det opp en meny hvis du går ned dit. Trykker du på øen, så ser det sånn ut. Hvis du bare har lyst til å lese det. Det er jo fint at jeg sier nå på 6. forelesning, men det er bedre sent enn aldri. Dette er det vi skal prate kjapt om. Og de viktigste tingene for den her, for å skjønne en mal, er egentlig regionene, hvor kommer de fra, og så stilarka som beskriver hvordan det skal se ut. Dere vet jo at Drupal kommer med noen standardmaler som dere kan bruke, og så kommer Drupal med noen standardområder, men de fleste maler de definerer sine egne. Så vi skal dykke litt inn i det der. Og så spør jeg da her, hva er den perfekte utseendemal? Er det noe du har lagd selv? Eller er det en undermal? Jeg skal svare på det snart. Ja. Det viktigste er at dere aldri endrer i kjernen til Drupal. Hva mener jeg med å endre kjernen til Drupal? Ikke endre de filene som dere installerte med FileZilla helt til begynnelsen av kurset. Men hvis dere endrer i de for å få det til å se ut sånn som dere vil, så mister dere alt arbeidet når dere må installere en sikkerhetsoppdatering en eller annen gang. Så det må dere aldri finne på. Og det betyr også at de standardmalene som ligger i den mappa som heter Themes, den skal dere heller ikke endre på. Jeg skal vise dere hvor det er trygt å endre og ikke endre. Så når det gjelder maler, så er det som er trygt, det er å lage sin egen undermal. Da er man sikker på at det blir bevart ved oppdateringer, og det er... kommer ikke i konflikt med andre ting. En annen ulempe med å begynne å endre i kjernen til Drupal er at når man kommer med en feilmelding etter annet, og så får du til svar at ja, men det går jo ikke an, og så husker du at for 2 måneder siden så endret du etter at det er en fil, og så har du glemt å endre det tilbake. Så bare venn dere til det, at det er ikke lov å tulle med de filene. Det går bare gærent. Vi har snakket om Firebug, eller utviklerverktøyene i nettleserne, som vi må bruke litt i dag også. Fordi at vi skal jo endre utseendet, så vi må finne ut hvilke element er det vi skal endre. Og da er det mye enklere å gjøre det med utviklerverktøy enn å begynne å ta opp hele kildekoden. Så det blir litt klarere etterpå. Hvis dere synes at dette er knallgøy, så kan dere installere den modulen Theme Developer, som gir dere masse informasjon om hvordan Drupal rett og slett bygger opp malen din, og hvordan du kan endre den.
Ikke sikkert at dere trenger å bruke den, men hvis dere blir bitt av det her, så er den artig å se på. Forteller ikke bare det, men forteller hvordan Drupal velger malene sine. Hvilke filer som styrer alt. Så det er masse informasjon der. Hvis du er enda mer interessert, så kan du lese hele theming-guiden. Og den er lang og stor og stygg. Theming er ikke lett, bare så det er sagt. Og det er litt fordi at det er ikke lett å skrive god HTML og CSS heller. Hvis du har lyst til å bruke mer tid på det her, så blir nok en gang løsningen kanskje å se han Johan Falk da. Prate på svensk-engelsk. Og se den der 4 Weeks of Drupal, Introduction to Theming. Kanskje det er den enkleste inngangspunkten. I tillegg til den forelesningen her da, selvfølgelig. Så hva er denne utseendemalen egentlig? Det er bare en pakke med filer som bestemmer hvordan ting skal se ut. Og dere vet jo at det består av HTML, og det er det som da kalles templates, eller tpl.php-filer. Grunnen til at den har den endelsen der, at malene eller de templatene der, er ikke ren HTML, det er en blanding av HTML og PHP. Jeg skal vise det etterpå. Og så er det det som styrer hvordan det ser ut, det er CSS, og så er det litt JavaScript hvis man skal ha dynamiske effekter. Det er det som ligger i en utseendemal. HTML, blandet med PHP, det som vi kaller templates, eller TPL-PHP-filer, og så CSS og JavaScript, og that's it. Og så ligger det en infofil der, og den forteller mye viktig, og den skal vi ta opp i FileZilla etterpå og se på, men den forteller for det første navnet på malen din, det er en beskrivelse, hvilken Drupal-versjon den passer for, om den er avhengig av en annen mal for å fungere, og så står det alle regionene. Dere husker at vi for eksempel kunne dele opp nettsida i en fot og et hode og venstre og høyre meny og så et hovedområde. Alt det der er definert i infofila, hvilke områder som finnes, og så er det definert i en template hvor de vises. Og jeg skal faktisk vise dere der etterpå at det er ikke så kryptisk. Hvis man har lyst til å endre på de tingene her, så lager man rett og slett en begrenset kopi av den utseendemalen man har lyst til å endre, og det kaller man en undermal, og det er det vi skal gjøre etterpå. Da kan du endre så lite du vil, for eksempel bare akkurat fargen på H1, kun det, eller du kan endre alt. Å endre alt er selvfølgelig en forferdelig jobb. Så for å svare på spørsmålet mitt da, den perfekte utseendemalen er en undermal. Å sette seg ned og lage en utseendemal fra scratch, som skal kjøre i Drupal, det er mange ukers arbeid, og for dere så er det ja, kanskje en måneds arbeid, eller to, fordi at det er så mye nytt. For det første så må du lære deg PHP, og så må du lære deg god HTML, og så må du kunne masse CSS, og så må du kunne litt JavaScript og så videre. Og der er for det første ingen av oss, og for det andre så generelt så tar det bare for lang tid. Så vi gjør sånn som dere har gjort så langt. Finn en utseendemal dere liker, og så tilpasser vi den ved å lage en undermal. Og det er det vi skal gjøre etterpå. Alternativet, hvis du er litt mer kyndig, da mener jeg ikke programmerer, men litt mer interessert, er at du installerer en mal som er lagd for å utvides. Altså det er noen maler som ikke er meningen å brukes alene, men som skal utvides. Og det som er litt artig er at de malene er jo veldig populære, fordi at de er lastet ned mange ganger. Så noen i det kurset her, de laster ned Omega eller C-en, og installerer det, og så tenker de, og det så jo utrolig kjedelig ut. Hvorfor ser det så kjedelig ut? Og det er hele poenget at de malene er lagd for at de skal være lette å tilpasse. Det er ikke meningen å bruke de sånn som de er. Du skal lage en undermal. Så HeMoldX, den er basert på Omega, for eksempel. Så når den tilpasser seg mobiltelefoner og alle sånne ting, så er det ikke HeMold, så er det ikke noe magi, det kommer, eller det er magi, det kommer fra Omega. Det kommer ikke fra det jeg har gjort. Så hva skal vi gjøre innen neste torsdag, for nå går vi rett på demoen.
Dere har jo fortsatt oppgave fire, det jo ikke alle som... Eller for eksempel, noen har jo oppgave tre som de ikke ferdig med, for at de ikke helt fikk det til. De må jobbe videre med den. Så har vi oppgave fire som har frist en eller annen gang i neste uke som det går an å se på. Og hvis man ferdig med det, så det på tide å begynne å tenke på det her. Da det to ting jeg opptatt av. Det første tingen viktig. I oppgave to så snakket dere om hvordan innhold dere ville ha. Jeg ba dere om å beskrive innholdstypene dere skulle ha. Vi har kalt det informasjonsarkitektur for å være fint. Hvis dere ikke allerede har lagd en innholdstype som ligner på den som dere har beskrevet, så skal dere gjøre det. Gå inn i Drupal og lage en sånn. Og det klassiske eksempelet mitt er da en spiller i sportsklubben Treff, gutter 15. Jeg lager en innholdstype som heter spiller, som har de feltene jeg trenger. Som altså alder, navn, beskrivelse, posisjon på bana, antall mål skårt, for eksempel. De fem feltene på den innholdstypen spiller. Og så må vi begynne å lage noe innhold. Så da lager jeg meg, som det står her, seks spillere. Og det her trenger vi for at vi skal bruke det i neste oblig. Vi skal begynne å bruke views for å lage lister. Lister av spillere, lister av produkter, lister av ditt og datt. Vi må prøve å holde koken. Lage din egen utseendemal. Det frivillig. Og du kan utsette det til senere kurset. Men jeg vil vise det nå for de som synes det artig. Det bare det. Men det kanskje litt optimistisk å tro at veldig mange av dere kommer til å gjøre det innen torsdag. Neste torsdag. Men det i hvert fall mulig da, for de som har lyst. Dere har sett hvordan man gjør det. Så da skal vi slå oss ned. Og det som nå, det at nå må vi bruke Filezilla igjen. Det ulempen vi holder på med i en undermaler, at nå, da må vi vekk fra trygge Drupal og tilbake til skumle Filezilla. Nå har jeg logget meg inn som han teststudenten vår. Altså på det nettstedet her. Og dere vet at malene de velger vi under appearance, eller utseende som det står hvis dere har byttet til norsk. Og standardmalen som er aktivert her, det Bartik. Og så bruker jeg 7 på administrasjon. Som jeg skrev på Facebook, har alltid 7 som administrasjon for ikke låst der ute. Og så er det en del andre maler som vi kan aktivere. Men det jeg hadde lyst til var å se litt på denne Bartik. Hva den inneholder, som et eksempel. Vi husker kanskje at vi kunne få se regionene. Hvis vi gikk til Structure og Blocks, så kan vi få demonstrert blokkregionene. Der har vi det i gult. Det de forskjellige regionene eller områdene som definert i Bartik. Og målet mitt nå å vise dere at det her kan dere på en måte finne igjen i filene i definisjonen til Bartik. Og det selvfølgelig, det her ikke noe som vi skal gå rundt og memorere, men vi skal vite at det sånn det bygd opp. Og at det går an å finne igjen det her. Så alle de regionene her, de definert i infofiler. Så da går jeg inn i HTML-mappa mi, og min Drupal-mappe heter test. Da ser dere at themes der, det det utseendemalene som kommer med Drupal. Akkurat sånn som modules, det modulene som kommer med Drupal. Alt som dere installerer fra Drupal, via grensesnittet, så på hjemmesiden, det havner her inne, ikke sant? Her ser dere CK-editor og admin-menu, og så ser dere at jeg har ikke installert noe theme enda. Så nå jeg tilbake til rota på Drupal-mappa mi, og inne i themes så ligger de grunnleggende eller basic themene til Drupal, og jeg går inn i Bartik. Og her ligger det en mappe for CSS-filer, en for bilder, og så en mappe som heter templates, og inne der så ligger det sånne tpl.php-filer.
Og de er en blanding av PHP og HTML. De begynner alltid med en lang beskrivelse, og den der er veldig nyttig for en programmerer, for han kan faktisk lese gjennom der og klare å få det til og endre ting. Så jeg skal bare scrolle gjennom den. Og her ser vi at det som kommer nedover her, det er hele siden som er definert av Bartik. Og foreløpig så sier dere det her ikke mye, men dere ser at for eksempel der så er det noe POP-kode. Og det vet vi jo ikke hva er. Men den linja der kjenner dere igjen, der står det div. Div, det har vi snakket om. Og vi har tidligere snakket om, aha, der har vi H1 med en ID, aha. Ok, så det er en blanding av POP og HTML, og det er vanskelig å lese. Veldig usannsynlig at dere trenger å gå inn i de filene, men HTML-koden inni der kan dere trygt endre, hvis dere har lyst. Riktig nok så må vi lage en egen undermal først. Jeg skal la den være oppe, så skal jeg gå tilbake et nivå til jeg kommer her til infofila. Den heter altså det samme som mappa, bartik.info. Og den er skrevet på det formatet her, en nøkkel, og så et likhetstegn om verdi. Så det beskrivende navnet, det er Bartik. Og så er det en beskrivelse, og så står det at den her er del av kjernen av Drupal. Og så står det at versjonen er versjon, og det er en måte å fortelle at det er den samme versjonen som Drupal-kjernen. Det er ikke så viktig. Den linjen her er viktig, som sier at den her malen passer for Drupal 7, og ikke 6, og ikke 8, men det passer bare for 7. Så forteller han hvilke stilark, altså hvilken CSS-kode er det jeg skal laste inn når jeg skal vise siden min. Jeg skal ikke si noe mer om det. Og så kommer det en hel blokk her nå, hvor det står regions. Og her står det header, help, featured, content, sidebar. De der er akkurat de samme som vi ser her. Hvis dere teller opp, så er det akkurat de samme som vises her. Og det er logikken her at, unnskyld, det som er definert som regions i infofila, det vil være tilgjengelig på Drupal. Og du kan vise dem. Så det eneste som mangler nå er å fortelle hvor de skal vises. Og det er det som er, det som er vanskelig. Men det er i hvert fall, det er ikke noe hokus pokus. Det står her med vanlig tekst at det er en region som heter content, og den har navn content, bla bla bla. Hvis vi skal finne ut hvor den vises, da må vi faktisk begynne å se på denne page.tpl.php som vi hadde oppe. Og ikke den, prøver den. Hvis vi søker etter content, hvor havner vi igjen nå da? Der har vi content ID, tabs, og så er det masse, men der, endelig. Det er bare som et eksempel på at det er vanskelig å finne frem. Skal jeg scrolle litt opp så dere ser det? Der, på den linja der. Der settes den regionen inn, det innholdet av den regionen. Så når vi har den visningen her, så er det basert på den HTML-koden her. Fryktelig kryptisk, ikke noe som det trenger å gå inn i, men det er en logikk her at infofila definerer hvilke områder som finnes, og malen forteller hvor de skal være hen i forhold til hverandre. Og for å skjønne det, så må man altså skjønne HTML godt, og helst litt POP. Dere kan HTML nå, og noen av dere tar et kurs hvor dere lærer POP, så dere kan faktisk skjønne alt sammen. Men for dere som ikke har lært POP, så er det her, ja, utenfor det, altså dere skal ikke lære det her. Men sånn er i hvert fall det bygd opp. Det var bare det jeg ville si. Jeg tenkte at jeg skulle bytte mal da. Det var nok. Nå har vi bare forklart hvordan infofila ser ut. Den ser altså sånn ut. Og den har noen regioner, og den har noen stilark, og litt meta-informasjon på begynnelsen. Nå
kunne jeg laget min egen utgave av batikk, men jeg vil heller lage min egen utgave av en mal som heter Skeleton. Så appearance, install new theme. Skeleton er bare et relativt tilfeldig valg. Det er ikke sånn at dere nødvendigvis skal velge den. Mange har jo valgt mye annet. Det som er fint med Skeleton er at den tilpasser seg mobil og sånne ting, sånn, altså den er responsiv og fin. Og det er det mange andre maler som er om, men dette er en veldig enkel og grei mal. Unnskyld, nå gikk det litt unna her. Jeg skulle hit, beklager. Installerer akkurat sånn som vi gjør med en modul. Og så får vi en advarsel siden jeg ikke er på HTTPS etter hvert. Og vi venter. Det har vært litt tregt i det siste. Har dere merket det også? Det er litt unormalt tregt. Jeg tror man må prate med IT-avdelingen. Det er mulig at det er noen som driver og angriper oss. Det passordet der, det husker jeg ikke i det hele tatt. Sånn. Og nå skal jeg sette den som standard, enable and set default. Og da ser det sånn ut. Og det her jeg har lyst til å endre, for jeg synes det ser litt hvitt ut. Men bortsett fra det så er den ganske fin. For eksempel hvis jeg nå krymper den her nå. Så dere hva som skjedde der? At menyen der, så er det en sånn meny som passer på skrivebordet. Og i det øyeblikket den blir smal nok, så kommer det en dropdown som passer bra på mobilen. Så det er bare et eksempel på at det er responsivt. Og innholdet detter under hverandre i stedet for at det holder seg stort og så videre. Så det er en grei mal. Men jeg synes den er litt hvit da. Og på denne skjermen der så er den jo helt hvit. Den her adressebaren her, der hvor jeg driver og peker nå, den er faktisk litt grålig på skjermen min. Jeg ser ingen forskjell på lerretet der borte. Men vi skal for eksempel gjøre den rød. Dere vet jo at jeg er glad i de her skarpe fargene. Og da trenger vi å definere vår egen undermal. Og vi har jo en smørbrødliste som vi kan gå igjennom. Men jeg skal prøve å gjøre det uten å følge den lista der. Eller jeg skal gjøre det samme som står der da. Så må dere si fra når jeg gjør noe gærent. Så hvis vi går tilbake til rotmappa i Drupal. Det er når vi har alle de filene her. Så går vi inn i Sites All. Kanskje den må friske opp. Ja. Den husker den visningen i sted. Men der er den malen jeg nettopp installerte. Skeleton Theme. Den kan vi gå inn i. Og her ser vi masse rart. Og heldigvis så slipper vi å gjøre noe spesielt. Bortsett fra å kopiere ned den her Theme Info. Den skal jeg ta og laste ned. Og målet mitt er å lage en undermal av den her. Og da foreslår jeg at vi gir den et navn sånn som vi skjønner at det er Skeleton Theme. Så kanskje vi kan bare putte my foran, eller min, eller et eller annet annet. Så hvor er den jeg lastet ned? Den er på skrivebordet. Der er den. Her er infofila for Skeleton. Min mal basert på Skeleton. Det er litt dårlig. Det er beskrivelsen. Skal vi ta og vekk med det. Så, min mal basert på Skeleton, og navnet er Min Skeleton. Veldig avansert. Og det der kan bare for så vidt
står Stansheets, det arver vi. Siden vi skal lage en undermal, så arver vi alt sammen. Det eneste er at jeg har lyst til å ha mitt, det som overstyres. Så jeg vil ha en fil som heter local CSS. Det er min fil, hvor jeg skal legge inn mine endringer etterpå. De regionene her, og eventuelle settings, de går det an å ta vare på. Men det som kommer etter linje 34 her, information added by bla bla bla, det skal vekk. Og det er sånn, når jeg er ferdig. Mangler bare én ting, og det er å fortelle hvilken mal er formeldremalen. Base theme, og da heter den her skeleton theme. Det eneste som må gjøres i tillegg, det er å gi den her et navn, sånn som skiller seg fra den andre. Skal vi gjøre det på norsk da? Min skeleton info. Og det eneste som dere kan gjøre feil med det her, det er at dere bruker bindestrek i stedet for underscore. Det går gærent. Det pleier jeg å gjøre i den demoen her, men nå husker jeg det. Hvis dere vil unngå det problemet i det hele tatt, så tar dere ikke noe mellomtom og skriver bare min skeleton. Da har du bestemt at min skeleton er det interne navnet, og da kan vi gå tilbake i Drupal. Nei, i Filezilla bare lager jeg en mappe. Min skeleton theme. Foreløpig er den tom, men der, inni den så skal vi altså definere undermalen vår. Og den trenger én ting. Den trenger den fila som vi nettopp lagde. Den infofila som jeg har der, opp med den. Og så kan det vel være kjekt å ha den der local CSS, som bare er et fil som vi skal putte våre endringer inn i. Så vi lager en tekstfil bare. Og må vi laste opp den nå. Så sånn skal det se ut. Hvis vi stopper et lite øyeblikk, så har du altså en mappe som heter min skeleton theme, og inni den så har du min skeleton theme.info, og så er det tom fil, dere ser at den har innhold 0, hvor vi skal legge endringene våre etterpå. Og det er det. Da kan vi gå tilbake i Drupal og se om vi har gjort det her riktig, for da skal jo det her dukke opp det, som en mal. Ja, se der gitt. Min skeleton, og så ser dere at jeg hadde litt problemer med å-en. Det kan vi fikse etterpå. Det er ikke så nøye, det er bare beskrivelsen. Og den kan vi slå på nå og sette som default. Nå ser dere at det er min skeleton som gjelder. Og hvis jeg går på forsiden, så ser det helt likt ut. Bortsett fra at logoen er borte. For den må du faktisk kopiere over hvis du vil beholde den. Så det er noen av de billedfilene som du må kopiere over. Det kan vi jo for så vidt gjøre. Hvis vi har lyst. Der har vi logoen. Da husker dere at vi må laste den ned først. Og så må vi laste den opp igjen etterpå. Det var den. Skal vi se om det hjalp? Ja, greit. Da har vi fått med oss logoen. Så nå kjører vi vår egen mal, og da kan vi begynne å endre den. Og jeg skal bare endre én ting, bare for å gi dere en idé. Så la oss si at vi har lyst til å ha rødt, for eksempel på overskriften, den som det står test på. Da slo jeg på utviklerverktøyet, og så velger jeg forstørrelsesklasse, så går jeg opp dit. Og så ser jeg hva er det vi har her. Jo, vi har en div med ID sitename. Og ja, det er nok til å kunne sette den fargen til noe annet. Det skal vi prøve. Om det funker. Det er alltid like spennende. Og da må vi gå inn her,
Det var en div som er ID. Sitename med bindestrek. Dere husker kanskje fra den oppleggen vi har begynt på, at når det er ID, så må du ha en firkanttegn, og så ID-en, sitename, sånn, og så skal vi bare si color red, akkurat sånn som jeg pleier å gjøre vanligvis. Og hvis jeg nå lukker det vinduet her, så vil Filezilla spørre meg om jeg har lyst til å laste den opp igjen. Sånn fungerer det. Hvis du høyreklikker og velger vis og rediger, så er det sånn at når du er ferdig å redigere, så vil Filezilla spørre om du har lyst til å laste den opp. Og så er den ofte da, når du holder på med det her, så virker det ikke på første forsøk. Og da er det to muligheter. Det ene er at det stilarket ditt faktisk ikke er lastet inn, så du har gjort en eller annen feil. Eller så er det at Drupal ikke har fått det med seg enda. Eller så er det en regel i Drupal som overstyrer. Så da må vi bare begynne å nøste da. Dette er jo moro med datamaskiner. Så det første vi må finne ut er om den fila vår, local CSS, faktisk er brukt. Og da kan vi for eksempel bare se på kildekoden, og så kan vi søke, finner vi local CSS. Og den ligger nå der i alle fall. Det står at den skal være med. Så det burde gå. Den burde være der. Jeg hadde vel kanskje forventet å sette den her oppå. Skeleton theme. Bla, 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 bla. Ville gjerne sette den der oppe. Da kan vi jo se etter om det var en skrivefeil i. Nei, den ser fin ut den. Ok. Kanskje vi må flush cache. Prøve det. Ok. Da kan vi prøve igjen og bare se hva er det som gjelder der. Har vi en... Hvor har han gjort av seg? Det er en stor suksess så langt. Du mener der? Tusen takk. Det skal selvfølgelig bare være en, ja. Det var når jeg endret navn på den. Jeg opprettet den som en tekstfil, og så skulle jeg ta bort tekst, bla bla bla. Skal vi prøve en gang til, da? Prøve en gang å tømme cachen. Bare se om den... Nå skal vi se om den er der nå. Ok, der er den. Endelig. Så da var den første feilen var de to punktummene. Fort gjort å gjøre. Men allikevel så gjelder den ikke. Og det her er moroa med CSS, og det er derfor det er vanskelig. Fordi at reglene som gjelder i stilarket er mer spesifikke enn det de har lagt inn. Så da må vi kjempe litt. Vi går hit igjen. Der er min rød, ser dere det? Men den har en strek over seg. Det er min rødfarge. Så da må jeg prøve å gjøre noe for at den blir viktigere. Og da er det et enkelt triks som man kan gjøre. Og det er å si at den er viktig. Skal vi se, utropstegn, important. Tror det holder. Nei. Der da.
Utrolig gøy. Kanskje jeg klarte å skrive feil også. Men noe som enda mer important enn min oppe... Ja, får ta med denne da. Det greit det. Så dere skjønner at dere skal ha mye moro med det her etter hvert hvis dere har lyst til å gjøre det. Jeg prøver å være enda mer spesifikk at den her er del av headeren og at den er inne i sitename. Still not. Og så tar vi med en A. Det gir oss ikke så lett. Dette var gøy å se på. Ja, det regner jeg med. Målet er bare å vinne da. Det er jo en kamp for å slå Drupal. Yes. Hvis dere synes det her var litt tungvint, så er det en annen variant. Det jeg gjorde nå, det var at jeg opprettet local CSS, som inneholder kun én ting. Altså mine endringer. Ulempen med å gjøre det sånn er at det er vanskelig, fordi at jeg måtte være veldig spesifikk for at min regel skulle slå inn før Drupal sin. Alternativet er å kopiere stilarket fra hovedmalen og endre direkte i den. Det kan være enklere. At dere faktisk finner hvor det er definert. Skal vi se. Da ser dere at den der er definert i Color CSS. Faktisk på linje 12. Da kunne dere kopiert den filen der over til deres egen undermal og bare endret i den. Altså, jeg sier ikke at det er lett, og jeg sier ikke at alle av dere har lyst til å gjøre det her, men det går an, og dere må gjerne spørre og kjempe litt med det, så kommer dere i morgen. Nå har jeg i hvert fall fått min rødfarge, og jeg er superhappy. Det er bare en siste ting jeg skal vise, og det er innstillingene for Drupal, sine maler. Husk på at det er noen globale innstillinger. De får det hvis du bare går på settings. De gjelder for alle maler, hvis ikke malene er overstyrt i. Så nå ser dere at jeg har slått av, eller jeg kan slå av logo her. Hvis jeg går på hjemmesiden da, så er logoen borte. Når den vises i alle fall. Ikke sant? For da har jeg globalt sagt at den skal være borte. Men jeg kan gå inn på hver enkelt undermal og si at den skal vises allikevel. Så jeg kan gå på min skeleton og si at for akkurat den så synes jeg at logoen var så fantastisk flott at jeg vil ha det allikevel. Og da er den plutselig tilbake der når den vises. Så hele poenget her er at du har et sett med globale innstillinger som styrer hvordan alle malene ser ut. Og så kan du gå inn på hver enkelt mal og fortelle hvordan du vil at den skal se ut. Og da er det sånn at Drupal husker det, så hvis dere i mellomtida tester en annen mal, og så bytter du tilbake til den gamle malen, så vil den huske innstillingene som du hadde for den malen. Så det er trygt å bytte og styre på. Ja. Er det noe spørsmål? Nei. Jo, der var det et spørsmål. Hvis du skulle forandre deg som template, ja. Da gjør du det. Så hvis du nå har lyst til sånne ting, så går du bare her og finner den du har lyst til å endre. Hvis det nå var kommentarvisningen du ville ha vist, så laster du bare den ned og laster den opp i en templates-mappe som du må opprette i din egen mal. Så vi kan jo for så vidt gjøre det. Vi kan ta den her og laste den ned. Pagen er den som styrer hele siden. Så går vi inn i min skeleton, og så må vi lage den mappa templates. Så må vi finne den pagen som vi nettopp hadde, og dutte den inn i der. Og det som skjer da, det er at
akkurat den blir, tar over foreldremalen. Så da kunne vi gått inn her og gjort et eller annet. Så kan vi sette på en klasse her. Min skeleton, bare for å se at den faktisk blir tatt inn. Datt vi litt vekk, for at vi har admin-menyen der. Ja. Jeg tror vi stopper der, rett og slett fordi at nå er jeg forvirret så mange av dere uansett. Men det går helt fint å gjøre det på den måten at du kopierer den over og gjør dine endringer inni der. Ja da, du kan, alt det du vil overstyre kan du kopiere over, men det som jeg er opptatt av, det er og bare kunne gjøre små endringer ved å ha din egen fil. Og fordelen med å gjøre det er at du gjør bare små endringer. De andre, hvis malen blir oppdatert, så har du bare de der tingene som du har overstyrt. Nei, vi løper ned i laben. Takk for meg. Det er bedre. Det er bedre.